Da skal vi vise en hall da. Den er 9x15. Vanlige stålhall. Men denne har det jo sprayet innvendig, så den er isolert. Så den er fullisolert. Helt tørr og fin inni. Dette er et firma i Aksdal, her som denne hallen står, som har isolert den. Ni ganger 15. Han har forhøyet den i siden med 1 meter, så da er han jo 4 meter i siden. Jeg har jo halv, altså 10 ganger 15 og 4 meter i siden. Det er bare til å velge på websiden. Kjempebra. Man har bare lite varmepumpa her. Så holder varmen i halv. Denne halen som vi så på her ute, ja, den skal brukes til lager av lyddemperer. Hausken lyddemperer.